Jeg heter Naima Boger, jeg jobber med belysning her på Hadeland Glassverk, og i dag skal vi snakke om bord- og gulvlamper. Det er viktig at man har lamper i ulike høyder i et rom for å skape en god flyt og en god dynamikk i et rom, og også for å på en måte belyse ulike zoner og fokusområder. En bordlampe dekker ulike funksjoner i et hjem. Man kan enten plassere den ved siden av en sofa, på et lite sidebord, i en vinduskarm, lyse opp et mørkt hjørne, eller plassere den på en skjenk, sånn som vi har valgt å gjøre her. Her har vi valgt Senja, vår vakre bordlampe med hvit glassfot. Den fås i ulike farger også. Og så har vi valgt en storskjerm som er litt fargerik og frisk, og som tilfører det lille ekstra til et rom. Hvis du ønsker å endre litt uttrykk og ha en mer nøytral lampe, så er det enkelt å bytte skjerm. Her har vi valgt å bytte skjerm til en linskjerm. Den blir mer ton i ton med rommet. Og da skaper du et helt annet uttrykk, men med samme lampe. Og sånn sett er det enkelt å ha en lampe og bytte på ulike skjermer. Her har vi byttet ut til lampen vår Vega med en sort lampefot og en sort skjerm, som gir et mer sånn sofistikert og elegant uttrykk. Ønsker man en enkel endring, så kan man skifte ut skjermer i forhold til sesong. Vi har også bordlamper med glasskuppel i kolleksjonen vår. De kan plasseres i ulike zoner også for å dekke behov, og de blir litt strammere og litt renere i uttrykket. På ledningen har vi også dimmer, som gjør at de enkelt kan justeres. Hvis du trenger hjelp til å velge riktig lampe, ta kontakt med oss på Belysningshjelpen, så får du gratis tips og råd. Vi gleder oss til å høre fra deg.